Så hyggelig å være her, holdt jeg på å si igjen. Vi har jo begynt å gå her, eller dette er vårt hjem. Jeg husker jo at jeg startet jo mitt kirkeliv her med Ola Gjøra som søndagsskolelærer, og så ble det Philadelphia etter hvert, for det var faktisk ikke noe ungdomsarbeid når jeg var ung her. Det kom liksom generasjonen yngre enn meg, så dere får bare tilgi meg for det. Jeg har gått i Philadelphia i ungdomstiden her. Og så dro jeg til den store storbyen og levde et utsvevende liv, som vi gjorde i Oslo. Kom tilbake blakk og med halen mellom beina og hjem til mor og far og Grimerud. Så jeg har liksom levd ut Lukas 15, føler jeg. Takk for at jeg får komme tilbake, og dere har tatt så godt imot meg. Sånn er det, vet du. Det var dyrt og hardt i Oslo. Det kom litt brått på denne talen her, så jeg sa at jeg kunne ikke ta søndagens tekst, men det er nesten søndagens tekst. Det ligner litt, og vi er i Johannes, og jeg skal snakke om ikke bare beskjærelse, så hvis dere er litt stresset nå, så jeg skal snakke enda mer om frykt. Men da kan dere gjerne ta opp, hvis dere har egen bibel, eller så kan dere bare lytte, fordi Bibelen ble skrevet for å lytte, den skulle leses høyt. Så da leser jeg disse veldig kjente versene fra Johannes 15. Dette er en del av liksom Jesu farewell speech, heter det. Jeg er litt sånn gift med amerikaner, så det går litt sånn frem og tilbake. Men hans avskjedstale til disiplene, og vi er midt inne i den. Vi leser i Jesu navn. Jeg er det sanne vintre, og min far er vinbonden. Hver grein på meg som ikke bærer frukt, tar han bort. Og hver grein som bærer frukt, renser han så den skal bære mer. Dere er alt rene på grunn av det ordet jeg har talt til dere. Bli i meg, så blir jeg i dere. Slik som greinen ikke kan bære frukt av seg selv, men bare hvis den blir på vintreet, slik kan heller ikke dere bære frukt hvis dere ikke blir i meg. Jeg er vintreet, dere er greinene. Det som blir i meg og jeg i ham bærer mye frukt. For uten meg kan dere ingenting gjøre. Den som ikke blir i meg blir kastet utenfor som en grein og visner, og greinene blir samlet sammen og kastes på ilden, og de brenner. Men hvis dere blir i meg og mine ord blir i dere, be da om hva dere vil, og dere skal få det. For ved dette blir min far æret, at dere bærer mye frukt og blir mine disipler. Som far har elsket meg, har jeg elsket dere. Bli i min kjærlighet. Hvis dere holder mine bud, blir dere i min kjærlighet, slik jeg har holdt mitt fars bud og blir i hans kjærlighet. Dette har jeg sagt dere for at min glede kan være i dere, og at deres glede kan bli fullkommen. Og dette er mitt bud. Dere skal elske hverandre som jeg har elsket dere. Ingen har større kjærlighet enn den som gir livet sitt for vennene sine. Dere er mine venner hvis dere gjør det jeg befaler dere. Jeg kaller dere ikke lenger tjenere, for tjenere vet ikke hva Herren hans gjør. Jeg kaller dere venner, for jeg har gjort kjent for dere alt jeg har hørt av min far. Dere har ikke utvalgt meg, men jeg har utvalgt dere og satt dere til å gå ut og bære frukt, en frukt som varer. Da skal far gi dere alt dere ber om i mitt navn. Dette er mitt bud til dere. Elsk hverandre. Dette er jo utrolig mye fine ting, og så går det litt sånn fram tilbake. Masse repetisjoner, og det er sånn typisk, man hadde ikke sånne utropstegn i gamle dager, eller kunne liksom blåse opp skriften som måten man skulle legge vekt på noe. Dette er kjempeviktig, så repeterte man det. Her går det igjen repetisjoner, bli i meg, elsk hverandre, og så videre. Før jeg skal se det her litt i en sånn disippelkontekst, men før jeg går dit, så tenkte jeg bare, for å lage en liten kontekst på at alt det Jesus sier, skal jeg ta tak i de første par ordene. For å sette det, der står det, jeg er. Og på norsk så tenker vi, ja, ja, ja. Men Jesus gjør en liten ting her, og hele Johannes evangelium er bygd opp egentlig, litt rundt disse jeg er-setningene. Og for en jøde så vil de hele
fordi de var så gode i Bibelen, de hadde lært mye av Bibelen utenat, så var det som at Jesus slo tak i, eller dunket bort i en streng, som gjorde at de bare flyttet seg tilbake til Toraen, de fem Mosebøkene, spesielt 2. Mosebok 3:14. For der har vi, møter vi Moses, og han snakker med Gud, og så sier han, han har blitt bedt om å gå tilbake, for de skal utfri folket sitt fra Egypt, og så sier han, hvis jeg spør meg, hvem det som har sendt meg, hva skal jeg svare da? Hva ditt navn? Og navn i Bibelen, det handler om identitet. Altså, hvem du egentlig, Gud? Og så sier Gud til Moses, jeg den jeg Det skal du si, mitt navn jeg Yahweh. Vi vet faktisk ikke helt hvordan det uttales, J-H-W-H, eller V på norsk, J-H-V-H. Fordi Guds navn så hellig at de turte aldri å si det, derfor leser jødene Adonai. Så man ikke helt sikker på hvordan det uttales, men oversetter, man tror den beste oversettelsen jeg alltid, eller jeg den jeg Så når Jesus går gjennom Johannes evangeliet, når han sier det, jeg så slår alle disse strengene tilbake. Oi, det var et frimodig. Mange tenkte blasfemisk ting, og plutselig så setter Jesus seg inn og sier, jeg Gud, egentlig det han starter med. Og der den 7. Gangen han sier «Jeg Gud» med en type illustrasjon. Han sa «Jeg livets brød. Jeg livets lys. Jeg døren inn til evigheten. Jeg den gode hyrden. Jeg oppstandelsen og livet. Jeg sannheten, veien og livet. Og til slutt, jeg det sanne vintre». Men de første par ordene så sier han noe annet også. Han sier «Jeg vintre. I Norge vi ikke så velsignet med sånn klima at det veldig mange vingårder å gå rundt og se etter. Så ofte når man kanskje tenker på vintre, for det oversatt vintre, det egentlig så burde det kanskje vært oversatt vinstokken, for det liksom selve stammen det siktes til her. Og når man kommer, hvis man, sikkert mange har vi jo bereist, ikke sant, i Norge vi gjør sånn, det kanskje vært i sørlige delen av Europa, og da det jo vingårder, men det første som slår det, jo ofte hvor strukturert, hvor fint det kanskje fjellene, og hvorfor hvis du skal se på selve vintreet, som egentlig mer en busk, så det kanskje bladene eller fruktene. Men vinstokken ganske kjedelig, kort, lav, ordinær, ydmyk, så sier, ja Gud, jeg det store, sanne veien livet, og så sammenligner Jesus seg med det mest alminnelige, vanlige stokken. Vi elsker jo titler, gode introduksjoner, blåse oss litt opp. Jesus liksom, selve Gud, jeg kom. Jeg tok og stript, han stripte av seg all verdighet, all ære. Jeg det vintre, det som bærer det som fruktbart og godt. Men så sier han en ting til, fordi vingård var noe av det mest sentrale i jødisk økonomi og liv. Og jeg tror han på mange måter så sier Jesus så, ja, jeg Gud, jeg Og jeg ydmyk Gud, jeg kom, jeg tok av med alle tingene, jeg ble et menneske akkurat som dere. Men akkurat som vingården utrolig sentrale for deres økonomi, for deres liv, så skal jeg være sentralt i deres liv. Jeg senteret, sentrum for din tro, og jeg kilden til alt liv. Det det som gøy å studere i Bibelen, når du går ned i så finner du så mange lag. Men så sier han en fjerde ting på disse få første fem ordene. Jeg det sanne vintre, sanne vinstokk. Ok, det betyr at det finnes noen usanne vintre. Og Jesus sier, ok, hvem det du vil bli podet inn i? Hva det du, hvor trekker du livet ditt fra? Hvor henter du identiteten din fra? Hvor henter du styrken din fra? Sanne eller usanne vintre? Og da det ofte at vi tenker at, da tror jeg han tenker ja på avgudene, de var jo hele, gjennom hele Gamle Testamentet, så sleit det med det at de bøyde seg for Baal, erstatte, men etter Babylon-eksilet, så virker det som jødene lærte, da hadde de aldri noe avgudstyrking. Det finnes ikke jødisk historie. Men han sier det etter den tiden, og da tror jeg det mer inn i våres tid. Disse avgudene kan like godt være frikirka. Det kan være jobben din, det kan være familien din, kjæresten din. Et musikkinstrument. Det kan være alt mulig annet hvor du henter identitet eller lytter mer til enn det Gud lytter til. Så jeg det sanne vintre.
Jeg er Gud, folkens. Jeg er ydmyk. Jeg er det sentrale i ditt liv. Og jeg er den eneste sanne vintreet som du bør koble deg på, eller la deg kobles på. Så jeg skal holde en veldig lang preken i dag, så dere kan slappe av. Så litt til selve teksten. Her er det jo veldig, veldig mye å ta tak i, men jeg elsker at Jesus ikke er sånn... Han lyver ikke, han kan ikke lyve, men av og til når du skal bli kristen, så kom til Gud. Alt kommer til å bli så fantastisk og fint, og livet ditt kommer til å ordne seg. Altså, det første jeg sier, liksom, jeg er det sanne vintreet. Min far, Gud i min far, er vinbonden. Livet kommer til å bli hardt, egentlig, han sier. Han går og bryter av de greiene som ikke er frukt. Og selv hvis du bærer frukt, så blir du beskjært. Timothy Keller sier det, everyone will meet the knife of God. But if you're rooted in God, you will bear fruit. If not, you'll be cut off. Og så tror jeg jeg skal ikke gå inn i alle teoriene på lidelser og alle disse tingene her, men Jesus, før han sier noe, bli min kjærlighet, jeg er så forpliktet til at du skal få vokse, du skal, gleden den skal bli fyllet deg, så sier han, vet du hva, livet kommer til å bli tøft. Men motivasjonen min, når du møter prøvelser, når du blir beskjært, er at du skal bære mer frukt. Jeg gjør ikke det her for å være en vond, kjip Gud som sitter oppe i himmelen og bare, å, nå skal jeg kjære i deg, Anders. Nå skal jeg kjære bort deg. Ja, han gjør det av glede, av kjærlighet, av en faderlig omsorg. I går drev jeg beskjærte. Trær er alltid, de som kan det, det ser ut som de er så ville at du ser som du dreper omtrent de plantene. Jeg tar jo alltid bare sånn litt grann, så i går så tenkte jeg, nå skal jeg være ordentlig gartner, så jeg bare kutta ned utrolige mengder for å teste ut, blir det ordentlig med frukt her nå? Har jeg tatt i nok? Og så for en uke så underviste jeg på mandag på bibelkveld, da hadde vi Jakobs brev, og jeg lurer på, Jakob var jo Jesus sin lillebror. Da lurte jeg på om kanskje han hadde lest og tenkt gjennom disse ordene her, for han skriver at det gleder deg når dere møter prøvelser. Hvorfor det? Fordi prøvelser, de fører til tålmodighet. Og tålmodighet til et fullkomment liv. Ikke at du gjør alt rett, men at du får et modent, godt, kristent liv. Er det ikke det som skjer i det bildet? Og når du blir beskjært, så gjør det vondt, det er vanskelig. Men han sier liksom, løft blikket. Hvilket perspektiv har du når du møter vanskeligheter? Jo, det fører tålmodighet, for det tar tid, men til slutt så bærer det enda bedre frukt. Og i akkurat det samme, litt etterpå i samme versene, så oversettes faktisk det ordet prøvelser i Jakobs brev. Det oversettes senere som fristelser. Og det tror jeg han prøver å skille på litt her i livet. Gud prøver oss for at vi skal bestå, akkurat som vi får eksamen på skolen, vi får tester, men hele skolesystemet er at du ønsker at du skal stå, at du skal komme deg videre, neste klasse, neste nivå, og så videre. Men fristelser, det er fra djevelen, det er fra din eget begjær, står det, det er for at du skal falle, bli fanget. Det er ikke fra Gud, sier Jakob. Ikke tro at Gud frister deg, for fristelser er ment for at du skal tryne, mens prøvelser er ment for at du skal bestå dem. Og det er det jeg tror Jesus sier deg, er det sanne vintret, jeg beskjærer deg med et ønske, med en intensjon om at du skal vokse. Og så tror jeg det her er, når jeg har vært i Oslo, så har det vært utrolig mange folk som mister troen, fordi ikke det her har blitt undervist. Man har det der julenissebildet av Gud. Når jeg kommer, Gud er god, Gud er kjærlig. Altså, når jeg er med Gud, så skal alt gå bra. Så får noen kreft, og så dør noen, og så går det dårlig, og så har man ikke noen venner. Og så bare rakner hele Guds bildet. Fordi man har ikke fått en undervisning at, oi, livet er hardt. Det å følge Jesus betyr ikke at alt går på skinner. Det er nesten motsatt. Paulus sier det til Timoteus, altså hvis du vil følge Jesus, så vil du bli forfulgt. Og husk på det at alle disiplene til Jesus døde jo. Det var en selvfølge for dem at de skulle dø fordi mesteren deres døde. Det virker ikke som de mistet helt troen når det var tøft. Men de tenkte, selvfølgelig det er en del av pakken, men jeg er med dere. Beskjærelse, prøvelser, sykdom, elendighet,
Jesus bare med en gang. Det er en del av livet. Men perspektivet er, det skal bære mer frukt. For å være litt personlig, så var jo det, jeg hadde et ganske enkelt liv her på Hedmarken. Livet gikk bra, skolen gikk bra, musikk, elsket det, fotball, og livet var veldig gøy. Og så 20-årene mine, det var liksom et lite helvete, for jeg hadde 10 år, med mye sykdom. Og det var utrolig vanskelig å håndtere, for jeg hadde jo tenkt at liksom, jeg følger deg, Gud, og du hadde mange profetier over livet mitt, så er jeg liksom beskyttet, det er sånn supermann-kappen på meg, alt skal gå riktig. Og så bare går det år etter år etter år etter år, og så var det som om Gud bare plukket bort, ikke bare de gode tingene, men når jeg hadde ME i mange år, så var det liksom, kunne ikke tale, kunne ikke lede lovsang, alle de kristne fine tingene, kunne ikke jobbe, klarte ikke å følge helt studieløpet, og så ble det jeg helt strippet ned. Og så husker jeg, når jeg var i Oslo, jeg måtte av og til, jeg var så dårlig at jeg måtte flytte hjem. Det er ikke så kult når du er 4-25 år liksom, å bo hjemme hos mamma og ikke klarer å lage egen middag. Da føler du deg ikke liksom mandig når nå smiler livet til meg. Og jeg hadde liksom opplevd folk bli helbredet, og jeg hadde bedt for folk, og så føler du Gud bare helt stille. Jeg husker jeg har vært på så mange møter. Jeg tror det er noen her som sliter liksom, ME eller et eller annet. Liksom. Du skal bli helbredet. Jeg bare endelig går frem og blir bedt for, og så er det enda dårligere dagen etterpå. Ikke sant? Så, altså, utrolig mange av de opplevelsene der. Og når jeg husker jeg, liksom, jeg følte jeg hadde ingenting igjen å lå og var, hadde det vanskelig i senga i Oslo, så følte jeg Gud sa, er jeg nok for deg? Vil du elske meg, Joakim, om jeg aldri helbreder deg? Må du ha all den frukten, moroa, alt det jeg gir deg, alle de gavene. Og det var ikke så lett å svare på det. Jeg tok noen dager for å si, ok Gud, jeg skal elske deg, selv om du ikke helbreder meg. Og det bærer meg inn til neste, fordi når jeg leser det, og jeg vokste opp i en familie, lederfamilie såkalt, og jobber mye med ledere i Oslo, jeg har gjort noe som heter Beveg Oslo, så tenker jeg, hvis jeg skal være helt ærlig, og hvis dere er helt ærlige, hva tenker dere når dere tenker frukt? Jeg tenker liksom, folk skal bli frelst. Han vil beskjære deg, folk skal bli frelst. Fyll opp frikirken. UiO, fulle DTS-er. Store baser. Har du business? Mer penger, mer stab. Ikke sant? Men egentlig nesten utelukkende i GT, når det står frukt, så betyr det karakter. Galaterne 5, åndens frukt, var det. Sånn, godhet, kjærlighet, langmodighet, disiplin. Ingenting med hvor mange som kommer i frikirka. Ingenting med hvor godt du gjør. Ingenting med hvordan businessen drives. Hva er det Gud er helt committed, forpliktet til i ditt liv? Det er å gjøre han mer lik seg selv. Så når han beskjærer meg, når jeg møter vanskeligheter, så er det ikke fordi at skapekraft skal bli stor og mektig, men det er for at jeg skal ligne mer på Jesus. Så når du, jeg tror vi har et sånt paradigmeskifte der, som vi trenger å gjøre. Vi er så opptatt av tjeneste. Du skal bære mye frukt. Frukt som varer, da må det jo være folk til frelse. Men så tror jeg Gud sier, nei, det er at du skal ligne mer på meg. I Nytestamentet så er det tydelig, i Gamle Testamentet, når man snakker om fruktbar eller frukt, så snakket det om dine barn. Det første Gud sier, dere er skapt i mitt bilde, ikke sant? Gå rundt og vær fruktbare. Altså, fyll jorden. Hva det er et barn er for noe? Jo, det er et avbilde av deg som du disippelgjør til å bli lik deg, den måten du følger Gud på. Adam var jo Guds sønn, står det i Lukas. Han var skapt i Guds bilde. Han skulle bli som sin himmelske far. Akkurat samme prinsippet. Er det noe jeg har lært når jeg går en master i Region som handler om en holistisk evangelieforståelse av livet ditt, liksom teologi for livet, så er det at vi har brukt veldig mye tid på å be og søke Gud på det vi kaller, liksom, det de kaller det secondary calling, or your professional calling. Ditt profesjonelle kall, på en måte din. Og det handler om, liksom, hva skal jeg bli? Skal jeg bli snekker, misjonær, rørlegger, lege, hvor skal jeg være? Skal jeg være det landet? Men så glemmer vi vårt første, dypeste kall, det vi var skapt for, å ligne Gud. Og det er egentlig hele meningen, og det har vært sånn befriende for meg, for det er ofte så, er jeg på riktig plass? Hvor er jeg i livet? Og så vite at fra jeg blir født, til jeg går i graven,
om jeg fattig, rik, om jeg syk eller frisk, om jeg gift, ugift, om jeg mange barn eller ikke mange barn, så vet jeg at hver dag så kan jeg leve ut kallet mitt, og det å ligne Jesus, og la Gud få jobbe i livet mitt, så jeg skal bli mer lik han. Og det jo også kjernen i disippelskap. På Jesu tid, når han valgte disipler, så var det hele liksom systemet. Når jeg gikk på universitetet i Oslo, så virket det ikke som professoren var veldig interessert i oss. Det var litt sånn der nødvendighet, må jeg inn og forelese. Noen var gode, mange var ikke det. Så satt de bare og bladde seg gjennom tingene. Og for oss, vi brydde oss ikke noe om professorene heller. Vi bare ville ha kunnskapen så vi skulle stå på en eksamen. Men det helt feil modell når du tenker på disippelgjøring. De skulle følge Jesus, for de ville bli lik han. Derfor satt ikke disse små jødiske guttene bare på noen stoler i synagogen og hørte på Jesus. De fulgte han. Derfor sier han, følg meg, for de ville se, hvordan møter han kvinner? For sånn vil jeg møte kvinner. Hvordan møter han syndere, tollere, syke, for sånn trenger jeg møte. Hvordan spiser han, hvordan klær han seg, hvordan takker han for maten, hvor sover han, hvordan håndterer han penger, for sånn har jeg blitt. Du skulle ikke bli den beste utgaven av deg selv, du skulle bli som din rabbi. Derfor var på en måte en av de velsignelsestatementene de hadde, may you be covered by the dust of your rabbi. Altså, må du gå så tett på de støvete israelske veiene, at støvet fra rabbin fyller deg. For at du skal ikke miste et eneste øyeblikk av å få se hvordan Jesus er, sånn at du kan imitere han. En av pastorene i Jerusalem som jeg kjenner, som heter Reverend David Pileggi, ekstremt belest mann, så spurte han, Pileggi, David, sa jeg, hva er liksom kjernen i disippelskap? Hvis jeg skal, liksom, helt core, så sa han, it's simple, it's imitation. Du skal imitere. Og det tenker jeg på, bli i meg i vintre, så tett på som mulig for å se Jesus, sånn at du skal bli som han. Så når det står frukt i Bibelen, mye frukt, frukt som varer, så ikke tenk store forsamlinger. Gud er glad i det, er ikke det? Mange folk frelst først og fremst, masse helbredelser, store budsjetter, men Kristus likhet. Og derfor tror jeg at hvis du skal måle fruktbarhet i livet vårt, så er det ikke da størrelsen på det du jobber med, men Kristuslikheten din. Og da tror jeg din kone, eller din mann, eller dine barn, er kanskje det beste speilet å ta. For at det er fint, det er lett å skinne her, ikke så lett å skinne hjemme når det er fire barn som står og skriker på deg. Da finner du ut hvor mye lik du er, Jesus. Veldig bra, greit å være god på bortebane, men det er på hjemmebane du viser ditt sanne jeg. En liten historie der. Pappa var så heldig i 70-årene å få lov til å reise rundt i Norge med som til Richard Wurmbrandt. Han var en kristenleder i Romania under kommunismen, og da hadde de kommunismen arrangert en sånn svær kongress hvor de skulle være med og få hele kirken til å bøye kne og på en måte godta kommunistens lære. Da kunne de få lov til å fortsette være kristne. Og fordi de visste at det her kom til å koste dem dyrt å si imot kommunismen, så gikk liksom ene kirkeletteren og andre, de bøyde kne. Så satt, jeg tror hun heter Sabina, kona, sa at de dunket borti Rikard og sa, gå opp, og så tørka Jesus skam. Kan ikke holde på sånn. Og så sa han, men du vet hva som kan skje med meg? Jeg vil ikke være gift med en feiging. Så gikk han opp, og så snakket han kommunistlederne i landet rett imot. Så gikk det ikke så lang tid før han ble plukket opp i en bil og kastet i fengsel 6 år først. Så var han fri en liten stund, 8 år. Jeg leste boka om kristne rumensk fengsel, utsatt for det verst mulig tenkelige torturen. Altså, eneste måten han overlevde var alle bibelversene han hadde lært seg utenat. Han levde på ordet. Og så var det jo noen som var interessert, for han var jo virkelig prøvd å være et vitne der. Så var det en fange som sa til Richard, for han hadde ingen bibel, hadde ingenting, og hvor mange av de var helt analfabet i forhold til kristendommen, så sa han, Richard, hvem er Jesus? Hvordan er egentlig Jesus? Og så svarte han er litt sånn som meg. Og så sa fangen, ja, da vil jeg møte han. Da vil jeg bli frelst.
Jeg husker den bare boom inn i hjertet mitt og tenkte, med mine ikke-kristne venner, hva hadde de satt hvis de sa, fortell meg om Jesus! Han litt sånn som meg, var litt i svarta. Aldri liksom, den guden der vil jeg ikke ha noen ting med meg om å gjøre. Eller ville sagt, men Joakim, da har jeg lyst til å bli kjent med han. Tenkte jeg, det er det Jesus snakker om. Mye frukt, frukt som varer, et liv som ligner på Kristus. Og da kommer det til siste, men hvordan får du den frukten? Hvordan får man den frukten? Og da er jo Jesus veldig tydelig på den, at det er organisk forandring. Vi er så glad i organisk mat, og nå er vi endelig, kan vi si det, jo, det var podet på Jesus. Så du kan ikke gjøre noe uten meg. Hvor mange av oss tror på det egentlig? Ikke jeg i hvert fall, jeg har gjort det mange ganger. Og igjen så tenker jeg med en gang, tjeneste. Jo, selvfølgelig kan jeg gjøre masse tjeneste, kan stå her og snakke utenom Jesus, men jeg kan aldri forandre meg. En evig forandring, å ligne Jesus uten Jesus. Igjen, fordi vi tror vi har litt forskrudd bilde og tenker frykt. Er liksom å stå på plattform, eller være låsansleder, eller få i gang noen ting. Ja, vi kan klare det uten Jesus. Det blir ikke veldig bra. Men frukt, altså Kristus likhet, da må vi være podet på Jesus, og få livet hans, og bli livet vårt. Akkurat som du kan aldri være en kropp uten en hode, så kan du aldri være et vingrein uten... Han sier det bare basically, det er eneste håpet, det er meg, og det er åndens frukt, det er ånden som må gjøre det her. Derfor tror jeg også når du sier frukt som varer, så tror ikke jeg det bare handler om, ja, folk som er frelst som blir med inn i det neste livet med Gud. Det kan godt hende at det er en del av pakka, men en frukt som varer, tenker jeg, det er en Kristus likhet som er reell. For jeg tror vi ofte gjør at vi går på selvhjelpsbøker, vi setter opp disiplin, er viktig det, og så tingene, så prøver vi selv å bli litt bedre, litt snillere, litt bedre med kona, litt hyggeligere med barna, men det pleier som regel bare å holde på litt, og så brekker man. Men Jesus sier, det er ikke sånn det skal gjøre det, det må bli i meg. La dine ord bli i meg, sånn at hans tanker blir mine tanker, hans holdninger blir mine holdninger, hans kjærlighet blir min kjærlighet. Og så sier han at, ok, videre her, det her er tegnet, så ok, Kristus likhet er en i din karakter, men den andre måten å se Kristus likhet er at dere holder mine bud, sier han. Altså, det er min veiledning. Når man snakker om loven i Gamle Testamentet, så tenker vi veldig fort loviskhet. Men jødene elsker loven, for det var veiledning til livet. Ved å holde Guds veiledning. Når jeg satt og forberedte meg her til Lausanne og hadde delt med noen tanker her for noen dager siden bare, så fikk jeg for meg at kanskje er det det Jesus gjør. Han prøver å egentlig gjøre en illustrasjon av den sentrale trosetningen i jødedommen, som er Shema, kalles det bare kort. Det betyr Shema, betyr å høre. Høre så godt at du gjør det. Shema Israel, står det. Hør Israel, 5. Mosebok 6:4. Herren er én. Elsk Herren i Gud av hele ditt hjerte, av all din makt og all din forstand. Og så la Jesus til fra 3. Mosebok 19:18. Og de neste som deg selv. Kanskje det er det han prøver å si her. Bli meg, bli min kjærlighet. Sånn elsker du Gud, hva... Høre så mye på hans stemme og lytte til han, sånn at du fylles med kjærlighet, du begynner å ligne Kristus, sånn at du begynner der med, og så elsker du naboen din. For hva er budet, sier han? Hva er det her? Det er ikke noe tungt. Elsk hverandre. Men så sier han, det her klarer du ikke. Du klarer ikke å elske kona di, barna dine, mannen din, naboene dine, uten å være i Guds kjærlighet. Det er kun det. Å være i Gud. Du kan bli lik Gud, og elske som Gud. Så tenkte jeg på det at Shema betyr å høre så mye det du gjør. Og så, før Jesus begynte sin offentlige tjeneste, han var like godt elsket av Gud, og han levde og på en måte forvaltet den jødiske arv og kultur. Så når han ble døpt, så bare åpnet himmelen seg, så det. Altså, kom den hellige ånd ned som en due, og så kom det også en røst fra sin far, du er min sønn, den elskede, som jeg har behag i. Jesus trengte å høre sin fars stemme, bekreftelse, før han gikk inn i det kompliserte og krevende livet det var, å være den misforståtte Messias. På samme måte tenker jeg, det trenger vi og du og jeg høre over oss, vårt liv i dag. Du er min datter, den elskede,
som jeg har behag i. Jeg tror det er det han prøver å si, inviter oss inn til. Det er ikke først og fremst fokus på å bli brutt av og kastet bort, men det er hvem vil du være podet inn i? I Gud, den ydmyke Gud, den sentrale, eneste kilden til rent liv. Hvis du poder deg inn på han, så vil du forandres. Du vil få liv. Og du vil kunne elske. Men da er jo mitt spørsmål til dere i dag, er jo egentlig det, to spørsmål dere kan tenke på inni en sånn tjenestetid. Det ene, hvordan møter vi utfordringer i livet? Drar vi oss nærmere Gud og ser det store perspektivet hvor han former oss til han eller ikke? Og det andre er, hvordan praktiserer jeg å være i Gud? Vi har så mange fine ting. Jeg kan gå og si, ja, vi må være i Gud. Jeg er helt enig, men hva? Helt praktisk. Hvordan gjør jeg det? Jeg har ikke alle svar, men jeg tror det handler om å være i Guds ord. Kjempeviktig med å lese Bibelen og ta oss til det. Jeg tror det handler om å være i stillhet, i bønn. Jeg tror det handler om gode rytmer. Jeg vet at jeg har snakket om det, for vintret skal vokse, så må man ha oppover, så må det være noen støtter. Som å gå i kirken, som å ta nattverd. Praktiske handlinger, sabbatshvile, ikke bare disiplin, men jeg tror det er visse ting som gjør at vi må få fokuset. For jeg tenker at det her går hånd i hånd, høre og gjøre. Være og gjøre. Jeg tror det handler om å liksom få med seg at ja, men jeg er i Gud, for jeg har så fort gjort at vi glemmer han, og så løper vi videre uten han. Jeg har ikke alle svarene, men det er for noen ting i mitt, liksom, verket at nå drar jeg på Jesus i livet mitt. Det er noe jeg har klarer å gå gjennom dagen så sakte og så rolig og så tilstedeværende at jeg kan lytte inn til han gjennom dagen. Det handler ikke om at han bare er der når jeg leser Bibel eller bare er der på søndagen, men det er hjelp å ha han med gjennom hele dagen og klare rette fokuset på han. La meg be. Takker deg Gud for disse fantastiske ordene som vi har hørt så mange ganger. Takk for deg en invitasjon til et liv med deg. Et liv til å gå tilbake og tenke på vår dypeste kall, vår dypeste og største mulighet og glede i livet, det er å ligne deg, Jesus. Og så sier du at uten deg, så det funker ikke. Det er ikke engang vits å prøve på det. Men i deg så er det mulighet. Over et langt liv så vil du gradvis, sakte men sikkert, dag for dag, uke for uke, måned for måned, år for år, forme oss litt mer og mer i ditt bilde. Så er du en nådefull Gud. Jeg ber Jesus for oss, for Hamar Frikirke, at vi skal ha riktig fokus, Gud, ikke på først og fremst å vokse og bli store og brande oss selv, men for å ligne deg, Jesus. At vi må være i din kjærlighet, at vi må lære oss hvordan er det å trekke på ditt liv inn i våre liv. Lovsangsteamet kommer opp, så vet jeg at det er forbønn, men det er sånn, jeg tenker ofte er det sånn, en ting er å kunne spørre sine foreldre, eller kone, eller barn, eller mann, hvordan man er i forhold til fruktbarhet. Men jeg tenker en god sånn indikasjon også, hvis jeg skal være ærlig, er når det blir vanskelig, hva gjør du da? Ikke sant? Går man og ser på porno for å trøste seg? Drikker man litt mye? Bare går man inn i en sånn treningsgreie? Jobber man bare dobbelt så mye? Jeg tror det er ofte sånn som bare viser oss, hvor er jeg egentlig? Når livet blir tøft, drar jeg meg inn til Gud. Når David mistet hele alle hans menn når han var ute i en krig, så kom han tilbake, så hadde noen vært og hentet alle konene, barnene, ikke sant, og tatt dem med seg. Det står om det i 2. Samuels bok. Så folk ville steine, han var så sure på David, så står det han søkte inn til Gud. Så ropte han, Gud! Hvorfor har du gjort det her? Jeg har fulgt det, jeg prøvde, ikke sant? Så ga Gud han en strategi, og så vant han tilbake, men jeg tror det var derfor han var en mann etter Guds hjerte, når det gikk virkelig ille, når livet var skikkelig tøff, så var det til Gud han gikk. Og det er ikke alltid jeg gjør det. Det må jeg være helt ærlig om. Av og til så søker jeg trøst og anerkjennelse og bekreftelse andre steder hos Gud. Og da trekker jeg ikke på det sanne vintreet. Så jeg har bare lyst til å utfordre dere på å ta en liten stund, kanskje være stille. Hvor trekker jeg på? Hvor er det jeg poder meg inn? Ofte så ser man det best når livet er litt tøft. Og så er ikke det for å komme med en skyld, en fordømmelse, men en invitasjon til å dra seg ut fra det stedet. Men sier Jesus, gi meg nåde, gi meg hjelp til å poder meg inn hos deg.
Anders, kan dere ta videre hvordan dere...